man ser at det er veldig mange barn som opplever ting som ingen barn burde oppleve. Så da har vi tatt håndavtrykket deres og skrevet på alderen deres. Alt fra 10 dager opp til 14 år. Så det blir noen etter hvert. Det er vel et par skoleklasser her allerede. En av tingene som jeg noen ganger bruker når jeg snakker med barn for å komme litt inn på hjemmesituasjonen og hva de har opplevd, det er å bruke dokkehuset. Det har jo hendt at det har vært barn som har lekt, altså ganske konkrete episoder som de har vært med på hjemme i forhold til vold, og dukkene har utført det de har opplevd. Så da kan du få veldig sånn sterke inntrykk av hva de har vært igjennom, og så er det ofte lettere for de å fortelle gjennom lek enn å sitte og si det. Det er mange som tror at de er veldig alene om å ha opplevd vold hjemme. Samtidig så tror jeg at alle vi som jobber her har et fokus på at når barna har kommet hit, så har de allerede tatt det første skrittet på vei til noe bedre. At det er det vi har som fokusområde, at vi kan hjelpe dem til å få et liv uten vold. Så da blir det jo noe positivt, selv om det kan være mye tøft å høre fra det de forteller. Her er det bamsekort som man kan bruke. Det kan være en veldig fin måte å snakke om følelser på. Hvordan hadde du det når mamma og pappa kranglet? Hvordan var det for dere når dere måtte flytte til krisesenteret? Så kan de prøve å velge ut kort som beskriver litt hvordan de har det. Noen ganger så kan vi oppleve at det er mye etter jul og sommerferie, hvor familier har bodd tett på hverandre en periode, og man kanskje har fått oppleve litt ekstra hva som ikke fungerer, og kanskje har det vært da episoder som følge at det har vært så tett på, som gjør at man oppsøker krisesenteret i etterkant. Lurer du noen på hvor de er? Ja, det gjør jeg. Det er mange av de som har bodd her, har vi fortsatt kontakt med etter utflytning. Men det er mange som vi ikke vet hvordan det går med. Så det tenker vi jo litt på innimellom.